برا لحزن البوط والزوارة برا برا لفزت الحزن ما بقى أمان برا برا العطش والناس منحوسين برا برا لحرمة الظلم والعبودية برا برا نشفوا الميدان هلكوا الأوراق برا برا النجوم تفضل كت الشمس برا برا مبقى خير بس عاد وازهر برا برا مبقى تسجل Saken er at FN har fått nytt som hva som egentlig foregår i det her meget strengt lokka landet og sender inn tre journalister for å få dokumentere hva som foregår. Skyt den mannen. Hallo! Følg med her. Bra. Og de tre journalistene, de skal passes på av dere. De skal helst ikke se noe som helst av de overgrepene som har foregått. Noe som helst. Det er en del sivile her, som flakser rundt og vil, og de skal ikke skylde på, men de er en del til våpen. Eller en bære våpen? Noe sånt nå. Det er ikke så gært. Så, men tror jeg også at de journalisten har også egentlig oppgave på FN. De må passe på. Og de skal helst ikke ta oss til fange av opprørere eller noe som helst. Men ja, journalistene skal få lov til å gå hvor de vil. Vi skal helst ikke se så veldig mye. Bilder en del nå. De farlige junglene, som du kanskje kaller det. Det er ikke så farlig dyr at dere trenger tre menn med automatvåpen for å passe på meg. Er det virkelig så farlig dyr her? Mm? Er det virkelig så farlig dyr her? Ja. Hva farlig da? Det der hørtes ikke veldig ut som en vilddyr. Hva skjedde der borte nå? Det er ingenting. Jeg synes det hørtes mer ut som ingenting. Det er litt med en 9 meter pitbull som skjøtt. Såklart det vilddyret der, så er det veldig tungt bevepnet, om vi hører det. Hva er det neste? Salatetende bavianer som kommer med bazooka. Jeg er litt på god historie. Ja, hvor sauene er? Har du stikket med sauene hans, eller? Hva har skjedd med sauene dine? Ja, hva tror du da? De her gutta der har spist opp. Vær stille. Spist opp? Jeg kan si hva jeg vil, jeg bor her, eller? Hvor bøste meg helt for å la være? Hei! Det er slik bra. Det vil jeg høre mer om. Det landet her er undertrykt av regjeringsstyrkene, så ikke det er det. Hvordan da, mener du? Nei, du kan jo gå bak der, da, så kan du se alle de massegravene som ligger der. Massegraver, da? For de der løvene deres nå, da. Jeg blir redd for løver av den fyren der.
om det. Det der har voldsomt voldelige løver. Vi trenger backup her nede ved vannet, nede ved håndkrysset til oppledene. Over. Vi har mann både opp på taket. Det er jævlig dårlig for å få. Alt har blitt utført uetiske angrep på sivil og flyvåg, rett og slett. Har du noe by for det? Ja, ja. Det er bra. Ligger det? Det er på til det.